at dere bruker tid på å lese opp disse fantastiske monologene, og de er jo skrevet av barn. Og det er for oss som har jobbet, jeg har jobbet i Gaza i 30 år til og fra, og leder NORWAC, den organisasjonen som egentlig har jobbet der hele tiden, med helsespørsmål. Og det som er spesielt med Gaza, det er jo at det er barnas land. Det er jo barn som bor der. Gjennomsnittsalderen i Gaza er under 19 år. I min bransje så regner vi jo barn, det er alle mennesker under 16 år, så det vil jo si at over 30% av befolkningen i Gaza er barn. Og derfor er det jo veldig viktig å høre deres stemmer. Disse barna som vokser opp i Gaza, de har etter denne krigen som disse tekstene stammer fra i 2008-2009, så har de opplevd tre kriger til i 2012, 2014 og 2021. I samme tidsrom så har de også opplevd at grensene blir stadig stengt. Siden 2007 har jo Israel holdt Gaza i et strupetak og klemt igjen grensene mer og mer. De siste årene har de hatt 3 timer strøm i døgnet på strømnettet. De har knapt tilgang på rent vann, og i og med at Israel struper tilgangen på drivstoff og strøm, så fungerer ikke også disse desalineringsanleggene. Det er en ting som folk glemmer, det er jo at Gaza er en mange tusen år oase. Det har bodd mennesker der lenger, det er kanskje en av de eldste bosetningene vi kjenner. Så begynte Israel å bore til grunnvannet øst for Gaza, og da forsvinner jo ferskvannstrykket i grunnvannet, og så siver havvannet inn. Så de siste 10 årene så har grunnvannet i Gaza vært brakkvann, og de er avhengig av desalineringsanlegg for å gjøre dette vannet drikkbart. Og når de stenger strømmen, så er det ikke mulig å drikke vannet. Så dette er situasjonen. Så de har altså opplevet nesten ikke noe strøm, de har nesten ikke noe vann. De har vært innesperret. Hvis du er under 17 år i Gaza, så har du aldri opplevd åpne grenser. Ingen under 17 år har noensinne vært utenfor Gazas grenser, med mindre de har hatt en spesialtillatelse fra Israel. De har sittet i fengsel hele livet, med ryggen mot veggen. Gaza i dag har en arbeidsledighet på 50%, og den er jo spesielt høy blant unge. Så Gazas befolkning har egentlig ingen fremtid. Gazas barn har ingen fremtid. Dette har FN satt gjentatte ganger, senest i en rapport som kom i februar i år. Da sa de at Gaza har egentlig vært ubeboelig siden 2020. Og der bor det 2,3 millioner mennesker. Og som jeg sa, 30-40% er barn. Så kom dette angrepet, som jo var en befolkning med ryggen mot veggen, som gjør et terrorangrep, det kan man godt kalle det, mot Israel. Men svaret er jo helt vanvittig. Vi har aldri sett et sånt bombardement. Og til nå, jeg får jo stadig dødstallene, så tallene vi fikk i dag var at nå er det 8000 drepte i Gaza i denne krigen. Og av de så er ca. 3500 barn. Det vil si at Israel har siden dette begynte drept 1000 barn hver uke. Og da kan man jo spørre seg, hvilket annet land i verden trenger å drepe 1000 barn i uka for å være for sin egen sikkerhet? For det er jo det som argumentet Israel har. Dette har vi aldri sett maken til, og også det bombardementet var veldig gripende. Jeg kjenner jo dette igjen, jeg var jo i Gaza når disse tekstene ble til. Så jeg kjenner jo disse barna, jeg vet hvordan det er, og det er fryktelig skremmende når bombene faller. Det smeller, husene rister, og du føler at det er ikke noe sikkert sted. Og foreldrene er livredde for hva som skal skje med barna, og barna er vettskremte. Og redde foreldre skal trøste disse vettskremte barna, det er ikke til å tro. Men bombardementet i år er jo helt annerledes enn det var den gang. Nå har de på noen dager droppet 600-800 bomber i døgnet. Det er mer enn USA brukte i året i Afghanistan.
6-800 bomber i døgnet på et område på størrelse med Oslo kommune, hvor det bor 2,3 millioner mennesker, hvorav 40% barn. Tenk på det. Og dette lar vi skje. Det skjer for åpen scene, og den ene vestlige politikeren etter den andre reiser til Netanyahu og sier dette skal vi støtte og sende mer våpen. Ja, hvis man tror at det er sånn man skaper fred i Midtøsten ved bare å drepe og myrde barn, så tar man jo feil. Da kommer det, neste generasjon kommer selvfølgelig på nytt. Det er bare én løsning i Gaza nå, og det er politiske løsninger, å stanse krigen og snakke sammen. Og så må Israel finne en annen politikk. Apartheid er sjelden en trygg politikk og politisk strategi for noe land. Sånn at, og vi har, Mats og jeg, vi har jo da vært i alle disse krigene, og vi dro selvfølgelig til, og vi diskuterer dette med Utenriksdepartementet, norsk UD støtter oss. Barth Eide sier, jeg holder med dere, Mats og Erik sier Barth Eide. Så vi reiste jo av gårde til Egypt, og Mats sitter der fortsatt, og vi reiser selvfølgelig inn når grensene åpnes. Og hele verden står jo og dunker på disse grensene nå, og krever at det skal komme humanitær bistand inn. Men situasjonen i dag, og nå de siste dagene, når de har begynt bakkeinvasjonen, da tror jeg egentlig ikke at hjelp inn har monner noe som helst. For nå er infrastrukturen helt ødelagt. Vi har kontakt jevnlig med våre venner inne i Gaza, og jeg tenkte jeg skulle bare lese opp min korrespondanse med helseministeren i Gaza, barnelegen Josef Aburish, som har vært helseminister i Gaza i de siste 10 årene og loset Gaza gjennom en covid-pandemi. Det glemmer jo folk også, at Gaza er jo en, det er 2,3 millioner mennesker, så de har jo også covid. De har 50 000 gravide kvinner til enhver tid som skal føde. De har pasienter med kreft, de har pasienter med diabetes. De har jo alle de sykdommene vi har. Alle disse pasientene dør jo nå, for det er, helsevesenet er brutt sammen. Og vi, etter at vi mistet all kontakt med Gaza for noen dager siden, så har vi vært veldig redde for hva som skjedde. Så straks vi oppdaget at det var åpne grenser, så sendte jeg en melding. Dear friend, how are you? Sendte jeg til han. Så får jeg da det lakoniske svaret. Still alive. Og så sier jeg, stay strong. There are demonstrations all over the world. We are in direct contact with the government to use their influence to stop this. Og så svarer han, dear Dr. Erik, the situation is so painful and unbelievable, but the people still strong. Og det er de menneskene vi skal støtte. De kommer aldri til å gi seg, og det å drepe tusenvis av disse barna kommer aldri til å lede noe sted hen eller skape fred for Israel. Og det er dette som må skje nå. Krigen må stoppe, og verdenssamfunnet må kreve Israel til forhandlingsbord, og de bør gå gjennom sin egen apartheid-politikk og tenke over om det er en riktig vei til fred. Tusen takk for en flott opplevelse i dag.